Mathias Gjerstrøm, nå har du vært en måned i Notodden fotballklubb. Hvordan har den første måneden vært? Den første måneden har vært veldig bra. Jeg har blitt godt kjent med gruppa og blitt tatt veldig godt imot. Og det er en veldig fin gjeng som jeg gleder meg til å fortsette å bli enda bedre kjent med utover høsten. På tirsdag spilte du din andre kamp fra start. Første var Mjøndalen og nå sist Viking. To gode kamper, men hva tenker du om den kampen sist? Det var en litt todelt kamp. Vi henger vel kanskje litt etter dem i første omgang, men jeg synes vi hever oss stort og spiller kanskje en av de beste omganger på lang tid i andre omgang. Så det er viktig å ta med oss det inn til neste match og vippe de marginene da, på vår side. Sandnes på søndag. Hva tenker du om den kampen? Jeg tipper det er en veldig åpen kamp som vi kommer til å... Vi skal ut der i 100 og skape trøbbel for dem. Vi vet hvor gode vi er på vårt beste, og vi er sikre på at vi kommer til å håpe selvfølgelig at vi kommer til å få med oss poeng derfor. For å lykke til. Tusen takk.